Hei, Kjersti Buaas her. Jeg med I Palestine Writers Alliance, og jeg også med på Veggis Veko. Og vi oppfordrer deg til å slenge deg med også. Og for å gjøre det litt enklere og mer morsomt, så gjør vi det her sammen. Og vi kommer til å legge ut oppskrifter hele uka, med tips til hvordan man kan spise vegansk eller vegetar, for å redusere kjøttmengden. Så det kult å prøve. Sleng deg med du også.